Shadow Woodens. Shadow Wooden. Har inte på cocaine. Shadow Wooden. Charlie Sheen på cocaine. Det blir Shadow Wooden. Ja, tydligvis. Är maken komma upp? Nej, kan kanske inte det. Okej. Okay. Hey, Vegard Molde, nej. Shadow Wooden, best character ever. Mm-hmm. Best character. Vi må bare franchise Shadow Wooden, liksom. Det ska vara comic books, det ska vara leketøy, det ska vara hentai til og med Odin. Okay, ja. Nå snakker vi. Nå snakker vi, ja. Så lenge det er hentai. Now you have my attention. Shadow Odin. Oh, vi må lage en best of av Glorious. Ja, det må vi fordi Glorious er så bra. Ja, det må jo fikk Glover. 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 In the name of Glove, or it's finally Glover. Ja. Det var så mye pens gjennom i serien. Ja, det var mye hanske. Balla og halv. Ja, men det verste var at det begynte jo før du ble med å spille det også, Adrian. Det begynte jo med tafsepensen vår lenge. Tafsepens. Oh shit, ja, det er boss. Nei, det er sånn shadow-grøt. Hva heter det for det? Jeg fikk forresten... Sånn. Sorry. Ja, nei, ja. Apropos Glover, så fikk jeg kommentar på... Jeg la jo opp YouTube-video av NTS-runnet mitt på den vulkan-leveln. Ja. Bonus-leveln. Da fikk jeg komment i går. Hvordan får du tak i dem i lufta uten hopp? Jeg må alltid hopp for å få tak i dem. Og det er sånn... Du kommenterte på den riktige videoen, my friend. Ja. Den ene personen i universet på nettet som blir et svar på det. Ja, det er ikke mange, altså. Nei. Det tror jeg ikke det, da. Vi driver jo litt etter svar selv, liksom. Ja, ja. Vi fant en anarki som hadde spurt en lignende. Mm, på Game of Accus for sånn 15 år siden. Ja, jeg logget, jeg lager med en bruker og svart. Wow! Nice! Okay, dedication! Ok, Rasmus, du kommer her ved til himmelen, liksom. Ja. You saved that guy's ass. Nei, han har sikkert ikke skjedd det da. Det lover håp. Men det er altså... Skje for deg om, om det liksom er yndlingsspillet, men liksom, jeg har aldri klart å fullføre det. Ja. Så jeg er sånn... Hva er det for meg? Jeg har bare ikke meningen at jeg skal klare det her! Og litt sånn... Litt sånn, jeg har liksom eget firma som går til helvete, og damer er sånn... Du er så lei deg, jeg kan ikke være med deg! Og så hele, alt er ødelagt, og så bare sånn... Så kjenner jeg liksom svaret her, sånn sett yeah! Endelig klart en Glover. Og så går han ut på byen, så får han tre damer sånn. Tre damer? Ja, på en var ikke nok tydeligvis. Ja. Men klart Glover, da fikk han tre damer. Og han i fengsel som skjer å ha flere damer igjen, sånn. Ja, men det er jo bare... Nei, og så lenge du ikke gifter deg med ham, så er det helt greit å ha tre damer. Tror du det? Tror du det? Tror du lov mot det? Tror du det? Jeg har noen fire damer nå. Ja, hallo. Faen, ass. Altså, det er ikke noe å gifte med tre av dem. Ja, jeg slår bare opp med en, ja. Det er noe fem av dem i fjor, liksom. Noe praktisk. Hvor mange har du da? Har du bare en? Har du bare en dame, faen? Herregud. Herregud, er du helt sånn crazy? Faen, du er sånn multidame virgin, eller? Faen, ja. Bare en, eller? Herregud. Gays are two and a half madmen. Nei. Jeg er gay, så jeg har 2½ med. Faen, det var en necro-joke. Det var dead on arrival, og nå grev du noe på en fremdeles død. Ja. Necro-joke. It's not a necro-joke. Jeg tror ikke det er en necro-joke som går ut på oss. Nei, jeg skal akkurat si det. It's not a necro-joke you thought it would be. Bare verre, liksom. Uffa meg, vi er så rar. Nei. Det er rart vi har tatt av, skulle du si. Det spørs om vi blir litt sånn explicit content. Skal noen av oss begynne å klære seg, eller? Skal noen av oss begynne å klære seg, eller sånn? Dibs for nei. Ja. Dibs for nei? Ja. Jeg dibser på nei, ass. Ja. Så da kan ingen av oss andre si nei? Ja, nettopp. Shit. Alle andre må nei. Si ja, liksom. Jeg mener, nei, jeg kan ikke si nei. Nei. Oh, shit. Nei, når du sier nei, så skylder hun deg sånn 10 kroner. Ja. Jeg har flue. Ja, I know the feel. Jeg har flue. Når du sykler om sommeren, og så bare... Ja. Da hadde jeg jo flue. Har du noen gang fått dem sånn under øyelokket? Sånn? Ja! Åh!
Ser, oh, sjukt ass. Det er, oh, nasty. Det er sånn, what are you doing? Altså, det gjør vondt da, for det er jo en halvveis most flue under øyet, ok? Ja. Ja. Så alle er fluegrauten, jeg går og svømmer rundt i hjertet. Not dig. Ja. Håper det er noen som sitter og spiser mens de hørte det jeg sa nå. Ja. Fluegrøt, by the way. Høy risiko å sitte og skjem til jeg skrev en sted, ja, altså. Jeg husker da jeg skulle til skolen en gang, så kom jeg opp fra den lille bakken som kommer fra Nidarøhallen og så opp til lille kikka der. Og så syklet jeg, for jeg hadde det jævlig travelt, og da kom det faktisk en veps, tror jeg, som for seg, for jeg var sånn, og så for den rett inn i halsen min, og så for den en gang rundt i munnen, og så ut, ja. Men så hadde jeg så travelt, og så var det sånn, så da jeg kom på skolen først, så var jeg sånn, wow, shit, hva var det? Åh, faen, var det sykt, ass. Det var weird. Det er lyden. Det var bare ett sekund. Ja, da, jeg bare lurer på hvordan Babsen opplevde akkurat det der, ja, liksom. Han pisseklet akkurat like da. Du var vei ut av kjappen med Han kom på skolen og spør, wow, what the fuck var det? Da han kom på skolen, ja. Sitter med pulten og armene i krysset. Og da er jeg, oh man. Og alle bare, hvordan går det med deg? Og bare, oh fucking bzz. Oh fucking bzz. Fucking bzz. Fucking bzz. Ah, bzz. Bzz, bzz. Ah, bzz. Bzz, bzz. Gotcha, bzz. Gotcha, bzz. Ah, bzz off. Jeg vet hva da nå. 7 minutter, ok. Jeg kan ikke gjøre noen ting, jeg nesten så flirer det bare. Seben. Siden nå begynner jeg godt å ha meg tilbake. For, nope. Nei! Ok. Skjønner jeg. Jo da. I'm happy in you, Odin. Yes, good. Litt bra vi har opp den PC-en der, som jeg tror spoiler-loggen ligger på den. Ah, nice. Skal jeg allerede ta greien frem, eller er det? Er noen som husker noe som helst hva Vegard snakker om? Vi snakker om håndkle, don't forget Tally. Nei, jeg klarte ikke helt å koble hva vi snakker om da, eller? Jeg la merke til den. Den står på 1 minutt, det er chat-timeren uten, ja. Ja, litt sånn best characters joke. Ah, ja. Han er et shittig karakter. Tally, er det? Det er jo fra South Park. Håndkle er South Park, ja. Jeg tror det er, ja, ok. Ja, vi snakker om Shadow Odin, at det er en sånn bra karakter. Åja, oh, altså bare Tally. Nei, altså, det som er bedre enn Tally er jo sønnen hans washcloth, da. Ja. Det er faktisk bedre karakter. Ja, det kan jeg synes er best. Beste South Park karakter? Mhm. Uff. Det er vanskelig. Det er vanskelig, ja. Jeff, kanskje? Jeff er efter, men for meg så tror jeg det han gjør... Hello, children! Da vet jeg ikke at det er noe sånn Arno. Jo, jo. Nå er det noe funky biz. Nå er det noe chocolate salty balls. Ja. Men hva heter han? Er det Tweak? Jeg vet hva jeg tror. Han som drikker kaffe og... Ja, det er Tweak. Ja. Han er ganske up there for meg, hvertfall. Jeg tror jeg vet hvem jeg synes er morsomst. Ikke noen som har sånn tics. Hva faen heter han igjen? Det er Tweak. Ja, det er jeg. Ikke han jeg snakker om, da, jo. Ja, han synes du kaffe hele tiden. Ja, det er Tweak jeg har lagt merke til at han drikker kaffe. Familien hennes har jo kaffeshoppet. De er sånn super calm og sånn her. Ja, ja, ok. You really stressed out, Tweak. Have some coffee. Han er jo helt glad. Ok, han synes jeg er jævlig bra. Og så er det... Mr. Mackey, ja. Jeg skulle si at Mr. Mackey er veldig høyt opp for min del. Jeg tror faktisk kanskje Jimmy er min favorittkarakter. Okay. Han med krykkene. Ja. Can you get a whip? Men crash at some gangen style. Gangen style. Ja, det er mye morsomere. Cripple fight. Men jeg synes jeg er ok, for han skal alltid være sånn... Han skal alltid være sånn wise, dude. Ja, ja. You have to worry about the fun, ok? Den MK-en liksom ødelegger alt den sier. Basically. Det er sånn, ok, godt poeng. Og sånn, ok, bare du er bare dumme. You should not go into the women's bathroom, ok? Ok.
Timmy er jo ganske nice da. Spesielt når det er metalbandet sitt. Today I'm the lords of the underworld. Så er det Jimmy som etterligner Timmy. Han hadde jo stort. I'm living a lie. I'm living a lie. Timmy. Living a lie. Artikulerer det liksom. I'm living a lie. Kort Danny Glover. Ja, Hva er det, Vegard? Vegard Høy. Det beste Nord-Trøndelag internett, tror jeg. Altså, Kort Danny Glover. Ikke en evig, vi sier ikke snakket om det. Eller prøver du å si at det er ikke kort, det heter teppa. Honkle? Jo, var ikke jeg som kalte det Kort Danny Glover for honkle? Ja, det tror jeg. Er det ikke han du har badet om? Yeah, don't forget Tally. Ok. Gotcha. Du begynner jo å kjenne rød tråd her. Det er bra vi ikke har flere folk som chatter, tror jeg. Hæ? Jeg tror det er bra vi ikke har flere chatter, tror jeg. Nei, det er vanskelig å forstå han ene som... Tenk deg hvis det hadde vært 2-3 conversations mellom der nå. Ja. Det har jeg aldri lyst til. Det hadde gjort sjans. Så var det sånn... Jesus Christ. Right back at you, Vegard. Det er der vi sier Jesus Christ. Nei, fuck it. Find that spoiler log. Ja. Jeg skal ha en mappe sted som heter... Let's go. Do not open before... Det kalles delay, Vegard. Pluss at du gir null kontekst i det du skriver, så vi har null... Liksom, vi dette, vet ikke hva du svarer på når vi ser det. Artifact of... Det så, kan egentlig være at spøken hennes er så ekstremt bra. Vi bare... Vi har ikke brain power. Til å forstå det. Artifact of not truth, kan... not strength, not eller not wild, not life, not warrior, not chosen, not sin, not world. Så må vi finne ut hvilken en der spirit, ikke, not newborn. Har du liste over? Spirit, newborn. Kan newborn? Kanskje, ok, jeg kan rope opp dem her selv, kanskje? Eller? Newborn son. Mm. Jeg vet ikke. Hva for? Son. Ja. Life giver. Ja. Nature. Nei, hva sa du? Nature. Nature kan være... Det tror jeg ikke vi har. Nature har vi ikke. Wild. Det er den vi mangler. Ja. Where nature. The fuck is it? Nature. Elder Chamber. Research creatures are different. Elder Chamber. Chozo Lord Chorizo the Chamber of Pels. The Elders. Chorizo Pels Lore. Chorizo Lore. Det er bare skjønt Serrano-lore. Og så er det sånn salami-lore eller noe. Fena-lore. Fena-lore. Oh my god, fena-lore. Og så er det skinka-lore. Oh, they chose the ruins. Skal vi lage en... Skal vi lage en... Lage en Metroid Prime mod? Fena-lore. Så det er bare sånn kjøtt på legg som flyger ut omkring sånn. Du-du-du-du-du-du. Så er det salam. Så kommer det noen elders der da. Flyger det sånn fena meg. Connecting rooms. Hvite. Get them up. Get them up. Get them up. Kjennes en salam. Åh, oh, jeg glemmer meg til å høre episoden her og faktisk hva dere har sagt, ass. Det blir bare bra, liksom. Connecting to the Hall of Elders. Mm. Det er ikke noe rom som heter Elder Hall. Jesus. Nei, flaskbøls, sier det. Ja, sier det. Merjokkurv. Jeg vet ikke at merjokkurv er det rommet. Merjokkurv er det. It's a room in the chosen ruins in which we're trying. It is a small room containing in the chosen room in beneath the hall of elders. Det er under der. Ja. Under her? Under god. Har ikke vi tatt opp en jævlig lang episode nå? Eller har vi startet og sluttet uten? Nei, da har vi spillet bare Metroid Prime. Oh! Burn! Saddens my heart. You monsters. Hvordan har vi tatt opp episode nå? 14.8 minutt. 15. Da, ok, fjord, ok. Ja. Da men, bytta vi en gang ut av det neste tid. Men nå vet vi hvor siste den er. Ja. Da er vi jo
Så det var egentlig bra vi sjekket, altså jeg var 90% sikker på at jeg har vært der. Altså det er et sånt rom der det åpner seg en ny path hver gang du kommer dit med et nytt beamvåpen. Ok. Er jeg på isplassen der? Nei. Nei, ok. Men nesten? Nei. Nei, så det... Det var kanskje på feil. Så det er bare egentlig veldig greit at du sjekket. Altså, det er kanskje det siste sted jeg ville ha sjekket. Nesten. It's a good, good show. Ja, men jeg bare fortsetter litt på veien dit da, mens vi streamer videre. Neste episode starter med at jeg kommer sannsynligvis frem dit, tenker jeg. Ja. Oh, sounds good. Sounds good and good. Good, good, good. Okay. Sounds good and good.